Рустам Халназаров, конечно же, 72-й номер. А здесь может быть очень опасно. Удар поворотом, но удар не... Это опасно может быть. Атака норвежской команды. Передача. И 3-1. Glimrende Peter Michael med mål litt ut til høyre, så prøver han å dra seg fri og skyter, og redning fra Rensefei. Ikke over, hva skjedd kommer, og det skal se den! Her er Michael med ball. Her da, Sogndal, der sitter han for... Setter fart inn i feltet der, Godley Michael. Og der står det 5. Og det er vel Aksel Kryger det. Thank you.
Høyke avtaler ledelsen 2-1. Nok en gang med spiller nummer 17, Peter Godin Leiter. Så det bra brutt. Så det Michael som ser, og det veldig bra utført også av Peter Michael. Her viser han hvilken målsnik han enig. Se förbi, slår in och det blir nästan nog ut där. Michael, där är han god. Träcker sig förbi mötkampen. Flo, rättning Michael. Gott löp. Fick han göra några med ball. Han såg att det är meget precis inlägg, eget liv.